tid. Hjertelig velkommen til Sunnudagsskúli i dag. Det ordentlig deilig å sitte dere og å være sammen med dere. Halla til kjæresten til. Wow. Ordentlig. Vi har glett dere ordentlig neklet til. Simpelthen, og vi har finnet hjelp fra jentekåren. Det så deilig å ha at dere har hjulpet dere. Det ordentlig deilig. Og så har vi finnet Erle og Leiv og Boas og nå med hjulpet dere eisene vidt. Hun sånn og sikkert. Ordentlig deilig. Vi får simpelthen legge veie, vi får bryr, vi synes ikke alt vi gjør for det store eller små. Synes ikke vel vi, ikke det? At det onkur som sitter kanskje heima i stovene og hikker, og jeg vet at onkur Sunnudagsskúli sitter reisende og fyller vi. Skal vi vinke til deg? Jo, kom. Vi vinker til deg som sitter heima og som i Sunnudagsskúli ærastande enn her. Hjertelig velkommen til tikkene eisene. Vi får at Sinja igjen hva. FRI1. Fri i munnesal. Sal.
Ordentlig godt. Hjertelig velkommen til en affær. Vi er så glad vi kan være her, og vi er så glad at vi får hjelp av så røsk om bøttene. Vi har kår her, og vi har tonleggere her. Det er ordentlig. Skal vi gjøre den klapp? Ordentlig deilig. Og i dag så får jeg synge sammen, og vi får synge en like, og vi får synge också Anna här, också kreativt här, och vi får att lära oss minnesörende samman nästan. Så det är nästa spännande jag skra, och vi glömmer oss ordentligt. Ni har ju armen för att göra det, så för Räkol att lägga lötna och i herrans center. Ja, ska vi så göra bönar hos emellan? Jo. Ja. Vi gör först golv, och vi gör väggar, och vi gör tak, och skorstein, och ner till hjärsta. Gå Jesus, tack för att vi kunde vara samman här. Tack för att det är så mycket bötten och tar familjer. Jag ber om att vara vid hem ötlån och ett ötlån må lära till att känna Herre och veta till att du älskar kvar enstagan akkurat som vi det. Tack för det. Jag hoppas kunna lusta väl efter du som vi bara hör om det och att alltid minnas det att du är tjåkon här. Signes och lötna. I namn i amen. Amen. Vi får synge sin chat, vi får synge en like, och vi får reisa oss upp. Och vi får synge I go to the rock. Uppa standa och jag tecken till vi tar den första enskon och så tar vi den första attarna. I go to the rock of my salvation. I go to the stone that the builders rejected. I go to the mountain, and the mountain stands by me. When all around me is sinking sand, on Christ the solid rock I stand. When I need a shelter, when I need a friend, I go to the rock. En like till frälst och klätten stora. Här stämmer allt det känner och mora. En lune till fjalla, här är jag på en kämur fram. Om allt den söker och vunnen plats, på en grundar stein och stämmer fast. Tar vår dörr slöjden vidare mot man är och klätter en ben. Jag vill ta en annan för chat. Jag vet inte om alla tycker att synge en förskon han är förhållsvis nödvändig. Vi tar en annan för chat, vi börjar vid I go to the rock. I go to the rock of my salvation. I go to the stone that the builders rejected. I go to the mountain, and the mountain stands by me. When all around me is sinking sand, on Christ the solid rock I stand. When I need a shelter, when I need a friend, I go to the rock. Like the tillfreds och glädjen stora. Ständer här alltid sander och mora. En höjde till fjälla, här är jag på en kämur fram. Om allt den söker och vunnen plats, på en grundar stein och ständer fast. Tar man över skulden vidare mot ner och klätter en ben. Vi vill standande är så att onkel att sätta sig ner. Men vi vill standande och vi får synja är innan utan uppe ner glädjer Atlante. Så nu släpper det att vända det och snära det och fylla tempon och allt. Innan utan uppe nere glädjer Atlante. Innan utan uppe nere glädjer Atlante. Ta Jesus kom till mig och rensa emot sig.
ena træt, og vi får søtja en like. Og jeg hadde vi får takka god kvanna en småfugl hever skapt. Så det som skulle være vi i leir, som tenker for å gjøre seg klar. God kvann en småfugl hever skapt, han følger bærer tar. Men elskar han en fuglarnar, elskar han tomar. Han elskar meg, jeg veit han elskar meg. Han elskar han som løytelig, og så han elskar Her meg. er ena for træt. God kvann en småfugl hever skapt, han følger bærer tar. Men elskar han en fuglarnar, elskar han tomar. Han elskar meg, jeg veit han elskar meg. Han elskar han som løytelig, og så han elskar meg. Gjør så vel tid som skulle gjøre spela like. Paulus. Hører det? Ja. Paulus og Silas de var tykkner til fenga. Altså, og vet det kvoi? De var tykkner til fenga og skulle sitta i fangsle, og det var ikke tog at de hadde drype nekran eller stjåle nekra. Nei, det var faktisk tog at de hadde fortalt om Jesus. Tog var det tykkner og kortere fangsel. Hva halda dit? Det var jeg snedt da. Men det var der. Det var sånn at nekre menn hadde sagt, hadde en lilla jetta faktisk til fenga, som har spadomsanda og usier stender i Bibelen. Og hun kunne fortelle hva for å hente. Og så var det nekre menn som gikk og atta for godt i seg, og fikk penger etter fire, til folk fortalte. Folk ville gjerne gjøre penger, betale for å få vite hva for å hente. Og det stod stod Paulus og Silas så sendte i sergettene at de ble god om å gjøre henne fruska. Og hun ble frusk. Og så kunne hun ikke fortelle om hva for å hente, og så fikk mennene unga penger, og de ble rævlig ytterlig. Så tar Pauro og rønte å få Paulus og Silas sendt i fangsel. Og fengavakterne som fører etter Paulus og Silas, Høyr rønt å finne Paulus og Silas, så Høyr kom og gengande for å teka Paulus og Silas. Hvis de ventet ikke var sin, så suttet de der her etter. De kom her suttet, og de funnet Paulus og Silas, og de tog og der. De tog og Paulus og Silas, visste jeg. Og de var mega illa färd. De skrikte ut där och det ständer i Bibeln att de fick puskaslö. De blev slitna vid puskon. Och Paulus och Silas alltså de var så bänkner. De var mega bänkner. Du vet att det kvar, de var helt då. Nu får de några dodja.
Tar atla ikke å dodja, tar atla fortelja mer om Jesus. De var slett ikke klare til å dodja. Høy var og tikkner til fenga, skrikter og så sett og innast ui og fengahus, innast ui fangsle, sett og der Paulus og Silas, som bare hadde fortalt om Jesus, og bli god gjørst han gjett og fruska som god hei gjørst. Og det var det som tar elska av, tar elska å fortelja om Jesus. Og nu, nei, nu var det kommer ur fangsel. Og det innaste fengarummet ui fangselen, her blev den største fengavaktaren stettor bort. Du så jo der, ja. Så han kunne halda eia vitt av imon. Så det ikke for å rymma. Her var nekvar horar og åttast viste og atren her fenga med vår. Og Paulus og Silas tar sjåta ui fangselen. Tar var så kjetter. Tar var ordla kjetter og bengner. Men halda de der gråta. Jeg har jo totbrøla hvis det var det. Jeg var så bensin. Men ikke Paulus og Silas. Det var nok bengner. Men vet at det kvært av stendur på utlene. At har hoksa kanska hoksa der hoksa. At nu har vi utanfor fångsel fortalt ötlen om Jesus. Og nu har vi setter inn i fengehus i fångslet. Kanska kan vi fortelle fengen om Jesus. Så tar sjunga og tar boa og tar fortalt og fengen her som tar våre om Jesus. Altså, hetta var en gode møvler til det der. Og tar boa fyr fengen og fyr øtlen som våre i fengehusen. Og videre til at tar for å synja. Tar for å synja om hvordan større og sterskere god vi er. Og jeg husker at vi får hjelpe Paulus og Silas at synja min god er så større, så sterskere så gode. Skal vi røyse oss så stemmer vi da i, så ødel høyre hvordan gode og større og sterskere okkara god er. Så stemmer jeg Paulus og Silas og vi til ødel og i. Min god er så knappliga kom store jaskjolte, så gjøret hon ristest. Vi prøver vidt å trappe, vid det. Gjøren ristest. Altså, alt ble ordentlig klart, og bensje, hva hender her? Og det regnet jeg, og nekve vinter, og det byrja jeg fangslige brottene. Altså, hjelp! Fengavaktarna og Paulus og Silas har blivit klötter og allt att är här. Alltså, jag kan hända här. Oj, det har blivit laser. Alla fängarna blir laser och tar rösta sig upp igen. Och allt var att Jaskjolten var lever. Vakna ju. Det är fängavaktar som är steg helt i eja utav honom. Han var sånar och sen drev någon sanchen och de bönen och ta vakna jag grappliga. Kan händer? Säger han. Hjälp! Kan är det att fänga nu?
Han blev mega bänken. Alla fängarna var runt där. Han löjtade. Fan ångan och säger. Eva bina, sätter Paulus och Silas ur väck. Jag kan uppkänna Gera än Emma Dodja. Han attlar att dräpa sig självan. Och här röpte Paulus. Han säger, du måste inte dräpa dig självan. Vid rödliga. Paulus och Silas. Vid du här. Ha! Fängavaktaren. Han tror sin äkta ejon. Alla fängade var här. Vid inte färner. Vid du här. Alltså, jag hade han nästan hoppa i så glädje var han. Ja. Och hade han klämma i torkanska Paulus och Silas. Han var så glädje att sucha där. Alltså. Phew. Oh my dear, det var gott. Men så får han också upp det som han är hörst. Medan det var i fångslen. Och så sankeren. Så vidt av sunnkje. Han så goderen så tidtrykk var. Att han gör allt så gott. Och han spurte Paulus och Silas. Hvordan kan jeg bli frelst då? Kan jeg også bli frelst for han Jesus som tidtrykk var under mitt liv? Ja, nikkar Paulus och Silas. Ja, kan så gott. Och där ständer i Bibeln att det skjedde du skal tryggva av Herren Jesus Kristus, så skal du være frelst då. Ha, hugsa fängavaktaren. Det bara det? Skal du bara tryggva? Alltså tycker av goder är så stor och störst och mat tryggva så. Och där ständer att han troe och han blev frälst i sin fängavaktaren. Han var så glad att han säger vid Paulus och Silas, kunde de inte komma hem till mig, så kunde de få också äta från mig och de vaska de konsarene som de där finns. Det är så ytla viffärner. Så han får hem till sin vid Taimon och där ständer i Bibeln är konan. Jag fängavaktaren någon som var här, Jonne. Fängavaktaren. Ja, oj. Konan og bøttene til fängavaktaren de blev øysne frelst. Altså, det var så fantastisk. Og Paulus og Silas, der enda vi at de ikke skulle atre i fångsel. De hadde skøft, just noe skøft til å skulle sitte i fångsel nå. Så de ble lagt en leiser, så nå kunne de fortelle øren øyst om Jesus. Det var det som de elsket. Og det er det som vi øyne kunne i det. Vi som her, og som vi kunne gjøre, det at vi kunne være akta foreldre, være en god viner, badnageren, skolen, vi kunne være en god nærmengår for lærerne, og vi kunne hjelpe. Hvis onker er ilt, et lokkors, okkers kjelet hetter, onker happa, så kunne vi hjelpe øren, akkurat som Paulus og Silas gjør det for lenger til siden, så kunne vi øyne det være en Paulus og Silas som forteller øren om Jesus. Okkara vinnen, kunne vi bjøre vi i sunnudagsskola? Hvor ganske ganger ikke i sunnudagsskola som vi kjenner, så kunne vi si, hei, kan du i sunnudagsskola, sunnudagen, det er så godt. Og så løsner jeg kunne andre lære om Jesus og komme kjenne Jesus. Hver vi så ganger møte, det kyrkjø, eller hver vi der, så kunne vi bjøre øren vi og fortelle om Jesus. Hatta var søvan om Paulus og Silas, og hun stender i apostlasøvne 16 og i Bibelene. Ja, Mellan? Tusen takk for det, for en god like, for en god bådskap. Jeg halte vi for å synge en sangatræt, for det rutta sin det kanskje. Synge en sangatræt, og er nå vi kommer. Jeg viser dere nok skjer. Så hvis vi skulle dere rutta, og nå vi kan kanskje få det på, det gjør som man få det. Så for det synge om den Jesus, som Paulus og Silas fortalte om, av Nazarets gøten, en smadronker Jack. Den sangen handler nemlig om Jesus.
Hej tid. Da jeg skulle fyre mig til å si akkurat slik nå det, så fikk jeg et husk som heter ikke ordentlig vel til evne av stevnene som søker fyrst rydde gods. Og han Anna som var møten i jar, hon helt huskot for så godt, og hon brukte det eisen selv av møten i jar, så jeg måtte, så hvis det ikke var jeg møte i jar, så måtte jeg få lust etter til å finne at han til noen til møtet, det var ordentlig godt. En god illustrasjon og en god søva. Så hvis det ikke var i jar, så måtte jeg få hit kjøpe her, men så jeg måtte få spekulere, og så kom tankar også om papen min gjør det i frutjarbeidet til Eva Lydil. Så jeg har spurt han om han kan komme og hjelpe meg det, at han det, ja. At visa tykkon til. Her så jeg det et glas eller en vasa, vi regn og vatten i her. Pura klost, rent vatten. Vatten i vasan her skal umynda gjørstene til okkon. Ta vi fyljas ved Jesus. Ta vi sitta Jesus fyrst. Ta vi lusta etter det som God sier. Ta vi søkja rydde gods. Rent, stilt vatten. Men så kommer imest inn i livet til okkon. Så gjør det her. Lideren brøytes her. Det det som synden gjør vi okkon. Da vi får synd inn i okkon, så det ikke bare okkor skaff som hender. Synden alt det som skiller okkor fra gode. Alt det kjælige, likner, bæktal, slætor. Jeg bare lukker ikke også lyde for kjørst. Og kanskje huske av dere ja, det har jo ikke rann ikke på seg til biler, men bare lukker til å chatta, eller bare lukker til å si en likn, eller bare lukker til å ringe om akkurat. Men i vi tog, så brøyde det okkon. Ta brøyde gos vi så ikke heimen, ta brøyde gos vi i mot menneskene, ta brøyde okkon faktisk innan ui, og ta brøyde gos vi så ikke okkon selv i eisene. Ta så vær ordentlig klost og rent til å bli en dolka. Og om han sier hvordan jeg vil røyne hvis jeg får røst og her, så brøydes det ikke. Jeg får ikke gjøre nækka for jeg brøyder det her. Og videre det kvært, da folk gjør akkurat som skreft, så røyner vi ofte gøyma det. Kanskje vi røyner at gjøre som vi ikke legger mest til det. Leta som at alt funnet seg slik. Og så røyner vi det gjør andre ting som vi ikke skulle huske om hvordan det innan øyekon selv. Vi kunne fære at gjøre noen utrått, eller sosiale miler, eller alt mulig, arbeidene. Men ikke at vi gjør støvnene bedre. Men det god tog, det god ser okkon, og han ser hjertet til okkon. Han ser at vi er skyten av sin hjertet, men selv om han ser det, så vender han seg ikke bort fra okkon. Det god sendte okkon Jesus. Og Jesus, han kom for å frelse okkon. Jesus kom for å teka syndene bort. Da Jesus døde av krossen, så døde han for alt det skreiva så vidt det var gjørst. Og da blodet han og rann av krossen, så renset det okkon fra ødlom til skreiva. Så det er også endre glasen og nær. Hette det som hender til vi ber Jesus komme inn. Til vi sier, Jesus, jeg kikser, jeg har syndet. Jeg klarer ikke å gjøre noe selv. Så kommer Jesus. Og Jesus hjelper alltid til vi råper han. Så vi etter det pura regn. La du merke til at vi tar ikke det skittende vattnet og smider det vekk og kommer vi nødt til vattnet. Vattnet blir renset. Til det som Jesus gjør vi også. Det er det som nøyen gjør. Hon går mye bare diver, hun brøyder okkon. Og ikke synd, det forstår for Jesus fyrtjeva. Og da Jesus renser, så vi dreien. Og da Gud ser okkon, så det lykket man ikke etter okkon, lykket som glas i heppene. Han ser okkon pura rein, rensa, og Jesus. Hvis du lykker prøve å hukse selv, bare fria litt nå, om det okkon som gjør det, kanskje som dolker hjertet til meg, det kanskje noen synd som gjør det, som vi vet skreft, kanskje ikke andre vet alt det. Og kanskje vi enda selv har rødt at rense det selv. Så det bare etter å gjøre til å ta seg vi god. Til god lover at hvis vi kommer til hans her, så skal han hjelpe oss. Det stender i Bibelen i 1. Johans brev 1:19 at gjør vi synder dere, så renser han dere fra ødlom. Fyrtjør han syndene, og så renser han dere.
Det kan være at du slett ikke kjenner Jesus. Det kan være at du ångar du blir Jesus kom inn til liv. Så kan du gjøre lykke så fengar være en gjør det i søvne, leikene som så bant til Janne. Og til Paulus og Silas sier vi igjen, trygg var Herren Jesus Kristus, så skal du være frelst. Og så, ja. Takk for det. Takk for det, Nomi. Og alltid. Jeg halte at Arne vi for at lære åkne minnesørende, så får vi da Syntja. Han røpte fullgjørst. Jeg halte vi skulle få opp av standa. Her ikke? Lyka, stretcha beinene. Og tar vi Syntja Jesus Herre, så bøyder vi til tro, ikke? Jesus Herre, først her i bre. Og så Jesus Herre mitt og så Jesus Herre hesar sjøyne. Sigrid og jentene til Syntja atla tøyna Jesus Herre, og vi på dere under tro. Syntja ordentlig veldig. Hon kommer rennan der. Så nok er gjerne. Skulle ikke få lære nytt minnesørende, som faktisk langt sitera. Ja. Det til at vi skulle ha det her som stender i Apostlasøvne 16, 31. Ja. Vi får ødela lære det. Men jeg husker lukka mellan, kunne få det fra skjermen, ja. Trygg var Herren Jesus Kristus, så skal du være frelstor. Altså, hva skal man ta man skal trygga? Hva gjør man ta? Skal man gjøre noe? Hvordan tror man? Ja, det er. Altså, man skal ikke gjøre, man skal bare vite det. Man skal vite og trygga av Gud. Av Herren Jesus Kristus er en nekve år, men det er møgnast vidt han øyne. Ja. Og det er okkara Gud. Yes. Og okkara Gud, og du sier vi Jesus, og du sier Kristus og Herren, men det er alt han ser med. Det er okkara Gud. Vi skal trygga av Gud. Og så kan man bli frelst, da. Det stender ikke her mellan. Her stender så skal du være frelst. Det er tog at Gud sier det. Han lover det. At hvis vi trykker han, så være vi frelst. Ikke bare kan skal, men vi være. Hva er det å være frelst? Ja, hva er det? Det er at vi har Jesus vi okkon og i okkara live. Akkurat som Paulus og Silas, tar høyt til Jesus, og du sier at vi har Jesus hjertet nåna. At vi har han inne i okkon, til hjertet i okkon, det er det som gjør okkon liv. Så Jesus er i okkara hjertet, og i okkara live. Og det var altså fengavaktarna. Han sier akkurat vi Paulus og Silas, jeg vil ha det som tid tava. Ja. Og så sverre det trygg for Herren Jesus Kristus. Så skal du være frelst. Apostlasøvan 16, 31. Og vi da gjør en sang. Ja. Yes. Ta to ordla vel. Vi får røysast først. Ha? Og så synes jeg først ødt. Standa, ja. Da er det om å være en fyrvaldor. Det er talleie.
Ja. Och det rycker akkurat till detta vers här. Så det syns jag bara det samma som med alla nu, okej? Han har lärt känna det där. 16 år och 3 år. Okej. Tryggva Herren Jesus Kristus, så skall du vara frälsor. Tryggva Herren Jesus Kristus, så skall du vara frälsor. Tryggva Herren Jesus Kristus, så skall du vara frälsor. Apostlasövan 16 och 3 vers. Ja. Tryggva Herren Jesus Kristus, så skall du vara frälsor. Tryggva Herren Jesus Kristus, så skall du vara frälsor. Tryggva Herren Jesus Kristus, så skall du vara frälsor. Apostlasövan 16 och 3 vers. Och så får vi da köra nästa slide, ja. Och till bara först börja Tjarnir, okej? Tjarnir. Och pappa ner. Och pappan ner och appan ner och yes. Okej, Tjarnir och alltid man först. Och så säger jag hur ska jag jättna till röster och klarar, okej? Och så jätterna. Tryggva Herren Jesus Kristus, så skall du vara frälsor. Och så bara bötten. Och så öd. Apostlasövan 16 och 3 vers. Och så jätterna bara. Kom jätterna. Tryggva Herren Jesus Kristus, så skall du vara frälsor. Och så Tjarnir. Och så öd. Tryggva Herren Jesus Kristus, så skall du vara frälsor. Apostlasövan 16 och 3 vers. Ordentlig godt. Og så reiser vi dere aktor, ødel, og stand til øyne og bøyne, og få til neste slide. Nu er det enda mindre, helt at dere klarer det. Og øyne og bøyne. Vi prøver bare ødel sammen. Till Okay? pappar må röna konströg när man läsa och stanta en och bein i sen. Ja. Hvis du er med oss, så kan du skifte hit på henne. Okay? Ja. Tryggva Herren Jesus Kristus, så skall du vara frälsor. Tryggva Herren Jesus Kristus, så skall du vara frälsor. Tryggva Herren Jesus Kristus, så skall du vara frälsor. Apostlasövan 16 och 3 vers. Hette vi et slide, tror jeg. Lukk svar det. Ja. Bæra Kristus og frelstor. Då dit. Skal vi prøve 8 jøffer først? Ja. Og så kommer til ta jetnar som ikke ena fyrir drønnsjene. Så kommer til inn ta øtsinja. Ok? Gentnar först. Jetnar først. Ok, jetnar. Tryggva Herren Jesus Kristus, så skall du vara frälsor. Tjarnir. Tryggva Herren Jesus Kristus, så skall du vara frälst. øt. Tryggva Herren Jesus Kristus, så skall du vara frälsor. Apostlasövan 16 och 3 vers. Flott. Hæ? Det er det godt. Ordla gott. Skust. Du kan godt klappa för dig själv. Det var ordla gott. Vi är lika vi har kommit till ändan. Vi färda ben av bön. Och så färda synja en sang att träd. Jag ska säga till att i det klockan 4 så möter jag att i höllene. Och ta det till ta möte är det badnansing här uppe. Hvis det var tørva tog i bøttene ikke orska sitta så lenge, så møler jeg ikke for badnansing til møte klokkan 4. Og så det som er ordentlig godt for de som eier bøtten, til jeg vet elsker at slippe fra å gjøre døvra. Det vet jeg vet. Og det nattre i middelen møtene i kveld, klokkan 4 og klokkan 6, og her er nattre i middelen.
Og öll självande mer än hjärtaliga välkommen till de bägge mötena klockan 4 och klockan 6 och till natten som mittlen och till badnansing till det 4 möte. Så vi kommet här till att vi färra att bia och att tacka för det. Och vi så fall inte en sang att han. Och vi färra att göra några bönarhus. Här vi börjar vi att göra gulvet. Och vi gör vätterna. Och vi gör tätje. Och vi går händerna ner i djögna skorsteinen. Gå och god och himmelske fäger. Tack för det att vi kunde komma i Sunnudagsskúli där och i höllene vid Tjarnir. Och tack för det här fantastiska fyttebötnene som kom ner där. Samman med sina familjer. Och vi ber för det taimon i vikene som kommer att du särst till dig öll gå och god. Du känner dig allra bäst av öllon och du vet vad taimon törvar. Och vi ber för att du särst till dig öll. Vi då vi möter någon i dag som vi är där i dag klockan 4 och klockan 6. Och vi ber för taimon som skulle bli året fram att du ska ge taimon visdom från det här. Vi tackar dig för allt, mest av öllon. Tackar vi dig för det största gavna av öllon. Att du sände Jesus Kristus. Att dodja för oss. Og at hvert han som tror at det et evigt liv. Takk for at du ikke bare sender Jesus og dodger for oss, men han reiser opp etter og at han lever i det. Amen. Vi får enda ved at synja Jesus kom inn, Jesus kom inn i mot hjertet Jesus. Vi får synja en tverfer. Fyrre fer synja vi ødel, og settende fer synja bæra bøttene. Så ta mot det synja ordentlig vel vi bøtt. Først ødel. Og så bæra bøttene settende fyr. Wow. Tusen takk for det tid. Vi gleder oss langt til neste år.